En, to, tre, start innspilling. Hei, navnet mitt Karl-Erik Tande Bjerkås. Jeg ikke ergoterapeut, men jobber likevel på forbundskontoret til ergoterapeuter. Det har jeg gjort i 10 år nå. Tidligere har jeg blant annet jobbet med råd og veiledning til unge jobbsøkere. Jeg håper at jeg kan dele av denne erfaringen og mange år med medlemskontaktene dere. På forbundskontoret så har jeg et ansvar for å utvikle organisasjonen til beste for medlemmer, slik at vi sammen kan oppnå de resultatene vi setter oss. Jeg sa at jeg ikke var ergoterapeut. Jeg kan jo si noe om den utdanningen jeg har. Jeg har en bachelor med personal-, organisasjons- og mediefag. Denne har jeg bygget på med en master i ledelse fra EI. Det er veldig hyggelig at du har valgt å bruke denne halvtimen sammen med meg. Jeg kommer til å bruke to tilnærminger i dette foredraget. Jeg tar utgangspunkt i spørsmålet hvordan finne og søke jobb. Parallelt med dette så vil jeg forsøke å vise hvordan vi i ergoterapeutene kan bistå deg i dette arbeidet, som kan være litt vanskelig de første gangene du skal gjøre det. Når jeg skal snakke om hvordan vi kan bistå deg, så er det klart at jeg vil ta utgangspunkt i hvordan vi bistår deg som er medlem. Dersom du ikke er medlem, så kan du jo bli det. Du kan bli det blant annet med å skanne den QR-koden som står på presentasjonen her. Presentasjonen er jo forresten tilgjengelig for deg på hjemmesiden vår. Det å bli medlem vil gjøre avslutningen av studiet ditt enklere og lette overgangen mellom studieliv og arbeidsliv. Du melder deg inn ved å skanne QR-koden, som sagt. Kontingenten er 540 kroner og gjelder til 30. september, det året du er ferdig med utdanningen. Etter det vil kontingenten variere ut fra om du har jobb eller ikke, og hvilken lønn du har. Ta kontakt med ergoterapistudentene på studiestedet, så vil det nok by på en velkomstgave også. Dette er ikke et ordinært jobbsøkekurs som skal gi deg generelle tips om utforming av søknader og CV. Dette finner du mange gode eksempler på nett. På presentasjonen ser du noen av dem som du kan søke opp eller som du finner i lenka i presentasjonen. Det hadde ikke vært noen vits at alle tredjeklassestudenter i 2020 hadde like jobbsøknader eller opptrådte likt på intervju. Vi vil imidlertid forsøke å trekke frem det som er særlig aktuelt for deg som holder på med å avslutte ergoterapistudiet ditt. Det beste rådet vi kan gi deg, det er at jo flere muligheter du er åpen for, både geografisk og når det gjelder type stillinger, jo raskere vil du lykkes med å få din første jobb som ergoterapeut. Du må altså søke stillinger over hele landet, og i alle fall ikke bare rundt de 6 utdanningsbyene. Du må søke stillinger der det ikke nødvendigvis står ergoterapeut i utlysningen. Jo flere muligheter du eksponerer deg for, jo større er sjansen for å lykkes. Samtidig, og det er viktig å huske, så send heller 5 søknader som du har jobbet grundig med, enn 50 like søknader på ulike stillinger. Har du begynt å søke jobb? Det er bra. Dersom du ikke har det, er det ingen grunn til å vente. Bare gå i gang. Det er 3 gode grunner til at det er lurt å starte. For det første, før du vet ordet av det, så er du inne i bacheloroppgavebobla, og da er det ikke så lett å konsentrere seg om jobbsøking. For det andre, når en arbeidsgiver utlyser en jobb i dag, så forventer de først å få den besatt om flere måneder. Det som er din fordel som nyutdannet, er at du kan tiltre en ny stilling allerede. Det er en fordel, og den må du ta med deg. Det tredje grunnen til at du bør starte jobbsøking allerede nå, det er at du kan bruke studietiden til å bli en bedre jobbsøker. Temaene vi skal gå gjennom er altså
som det står her, å finne jobben, hvordan utforme søknad og CV, jobbintervjuet, forberedelse og gjennomføring til det, og avslutningsvis hvordan du kan utvikle deg som jobbsøker. Det er jo sånn at de fleste ergoterapeuter har en vil søke å få jobba i offentlig sektor. I offentlig sektor så er det en del lov- og avtaleverk som regulerer hvordan ansettelsesprosessen er. For å rydde litt i hodene våre, så kan det være greit å ha et felles kart eller oversikt over denne prosessen. Dette er hovedtrekkene i den i det offentlige, og vi skal gå gjennom den steg for steg. Det er sånn at de grå boksene, det er arbeidsgivers bidrag, mens de grønne, de må du ta ansvar for. Mens den røde intervjuet, den er sånn at dere møtes og har et felles ansvar for den. Det starter altså med utlysning av en jobbannonse. Så skriver du en søknad som du sender inn. Normalt får du da en bekreftelse tilbake. Dersom det er sånn at du matcher jobbkravene og konkurransen er overkommelig, så blir du innkalt til intervju. Det samme blir 3-4 andre. På grunnlag av intervjuet vil arbeidsgivere innstille søknadene i prioritert rekkefølge, og den første på lista får tilbud om stillingen. Denne kan enten akseptere tilbud eller takke nei. Takker førstemann nei, vil tilbudet gå videre til nummer to. Skulle du miste en oversikt over hvor du er i prosessen eller hvordan den er, så kan du selvfølgelig alltid ta kontakt med oss i ergoterapeuter, så skal vi hjelpe deg på riktig spor. Hvordan finner du da disse jobbene? I det offentlige så er det jo sånn at hovedregelen er offentlig utlysning. Da havner utlysninger på NAV sine søkesider, arbeidsgiver sine nettsider, i lokalaviser, og kanskje også på Finn og andre nettjenester. Det er jo de greie. Så lenge du finner et godt søk på den type stillinger som du er interessert i. Ergoterapeuten Fagbladet vårt har også stillinger som i både papir og på nettsida ergoterapeuten.no. Vær også klar over at selv om hovedregelen er offentlig utlysning, så kan det også være stillinger som utlyses internt. Dersom det kan gjelde kortere vikariater, for eksempel. Jobber du deltid, så kan du få tilgang til disse interne utlysningene hos arbeidsgiveren din. Enten på intranett, oppslagstavler eller på andre måter. Det må du rett og slett spørre om hvordan interne utlysninger formidles der du jobber. Eller kanskje utlyses ikke stillingen i det hele tatt. Utlysning av stillingen, det er arbeidsomt for arbeidsgiver. Derfor nøler de kanskje med å utlyse en stilling, selv om de har behov og selv om de har midler til å lønne. Da kan en direkte henvendelse og en åpen søknad være en mulighet. Har du flaks, så får du vise deg frem og få tilbud om en tidsbegrenset stilling, der du får vise deg frem, får erfaring og står bedre rustet ved en senere utlysning, enten av den samme stillingen eller en annen plass. Nettverk er viktig, enten de er personlige eller elektroniske. Nå er det jo sånn at personlige og elektroniske nettverk smelter jo sammen. Jeg vil si at jo tydeligere du er på hva du vil og hva du kan, jo bedre vil nettverket jobbe for deg. Snakk om det i alle sammenhenger. Benytt muligheter som ligger i at mange ikke vet hva en ergoterapeut er eller kan, men fort er nysgjerrig. Dersom nettverket tror at du bare er på jakt etter en stilling som er utlyst som ergoterapeut,
begrenser du nettverket sitt bidrag til jobbsøkingen din. Så snakk om det du vil og det du kan. Følg med i Facebook-gruppen til regionene våre. Der utlyses både kortere og lengre vikariater, i tillegg til helt ordinære stillingsutlysninger. Kanskje skal du også være så tøff at du presenterer deg for de andre ergoterapeutene i regionen og sier at du er nyutdannet på jakt etter jobb. Gjennom utdanningen din så har du hatt praksis. Kanskje kan du tenke deg å jobbe på et av disse praksisstedene. Kanskje fikk du til og med en god tilbakemelding fra veileder. Ta kontakt og si fra om at du er på jakt etter jobb, så kanskje det kan løse seg. Sørg for at veileder vet om at du er på jakt etter jobb. Når det gjelder elektroniske nettverk, husk nå for all del på å gjøre et søk på deg selv, for du kommer til å bli googlet. Så sjekk hva du har, hvilke bilder som ligger med offentlig status der du er merket, og hvilke som ikke gjør det. Det er også sånn at når arbeidsgiver googler det, så vil LinkedIn og en LinkedIn-profil normalt gi et høyt treff. Så ta gjerne og skaff deg en LinkedIn-profil, eller oppdater den du har. Når det gjelder LinkedIn, så finner du gode veiledninger på nettet. Noen av utdanningen vet jeg også gjennomfører LinkedIn-kurs for deg. Hvordan skal jeg skrive en god jobbsøknad? Noen av dere har gjort det før, dere har kanskje gjort det mange ganger, og da er det jo å bygge på den erfaringen. Noen gjør det kanskje som for første gang. Som tidligere nevnt, mange gode tips på nettet. Ellers har vi tro på at det er viktig at du analyserer utlysninger og svarer på den. Vi kaller det å gjøre en grundig jobbmatch. Der er det viktig at de må og bør kravene og forventninger til dine personlige egenskaper på den ene siden og matches opp mot kvaliteten og personlige egenskaper som du har på den andre siden. Så match kravene mot din kompetanse. Når du utformer søknaden, så svar i en stil som stemmer med stilen i annonsen. Og svar på det de etterspør, helst med dine egne ord. Tilpass både søknaden og CV-en sånn at de passer til den spesielle jobben. Som sagt, heller 5 tilpasset enn 50 like søknader. Som nyutdannet ergoterapeut er det viktig at du synliggjør det som oppveier for de manglende erfaring. Blant annet så har du som nyutdannet den mest oppdaterte og kunnskapsbaserte ergoterapikompetansen. Husk at faget er i stadig utvikling, og du har en helt annen kompetanse enn en som var utdannet for 5 eller 10 år siden. Du har oppdatert kunnskap om de mest aktuelle undersøkelses- og vurderingsredskapene, og i dag vil jeg særlig trekke frem COPM, som er ettertraktet hos mange arbeidsgivere. Du har som nyutdannet en evne til å lære å sette deg inn ny kunnskap, og du har også erfaring i å jobbe i gruppe og team, også tverrfaglig. Husk at både CV og søknad er førsteinntrykket ditt. Så legg arbeid i å gjøre søknaden så tiltalende og lett å finne frem i som mulig. Sjekk rettskrivinga. Jeg bruker å si at den som leser den er helt sikkert mer opptatt av rettskriving, kommaregler og stor forbokstav enn det dere er. Så få noen til å se gjennom søknaden deres. CV-en din, altså den skjematiske opplistingen av
hva dere kan ha gjort, bør dere altså også tilpasse til den enkelte jobb. Vis hvordan den erfaringen dere har og den kunnskapen dere har er relevant for nettopp denne jobben. Spørsmålet er ofte, hvor mye skal med? Ta med det som er relevant. Her er det ikke noe fasitsvar. Vis at det er relevant. Det kommer jo selvfølgelig også an på hvor mye har du. Har du mye erfaring som kan tas med på CV-en, så får du heller gjøre en vurdering og ta med det mest relevante. Har du mindre, så må du jo tenke på at arbeidsgiver ansetter hele deg. Og da kan det være viktig å vise frem hele deg med det du har av fritidsinteresser og engasjement. Videre så får du sende med det, de vedleggene som annonsen etterspør. Det vanlige er jo å sende søknad og CV og så ta med attester og vitnemål og intervju. Dette med elektroniske søknadsskjema blir mer og mer vanlig. Og i utgangspunktet så vil jo det presse deg inn og gi deg litt mindre frihetsgrader til å på en måte vise deg selv frem som arbeidssøker. Så pass på å bruke de mulighetene som sånne elektroniske søknadsskjema byr på til å skrive en liten søknad, en liten presentasjon om deg selv. Referanser, altså noen som kan si noe om hvem du er som person, bekrefte de opplysningene du gir i søknaden. Dette kan være noen som kjenner deg godt, enten en tidligere arbeidsgiver, det kan være en tidligere kollega, eller rett og slett noen som kjenner deg godt. Det er to spørsmål som du skal stille til referanser. For det første, vil du være referansen min? Det er god stil å spørre. Det andre er rett og slett, hva slags referanse vil du gi meg? Det å stille det spørsmålet gjør at du kan få god innsikt i hvordan du selv oppleves som arbeidssøker. Og det kan du ta med deg i søknaden og jobbsøkingen din. Rådet når det gjelder søknaden er altså beskriv kompetansen din. Ikke ta for gitt at den som ansetter deg vet hva en ergoterapeut er og hva en ergoterapeut kan. Lån og stjel så mye du vil fra dokumentet ergoterapeuters kompetanse og beskriv hvordan du i stillingen vil bidra til deltakelse og inkludering med den kompetansen du har på samspillet mellom person, aktivitet og omgivelser. Du har søkt. Hva så? Skål. Du vil normalt, og i tilfeller der det snakker om elektroniske søknadsskjema, så vil du få en umiddelbar bekreftelse på at søknaden er mottatt. Er det mer ordinære innsendinger, så vil du normalt få en bekreftelse på e-post eller kanskje til og med i brev om at søknaden er mottatt. Der vil det også stå noe om når du kan forvente å bli innkalt til intervju. Hører du ikke noe, så kan du jo ta kontakt med arbeidsgiver og spørre om det er noen forsinkelser. Det gir deg også en mulighet til å ta en kort prat med arbeidsgiver. Vær forberedt på å kunne stille et par andre spørsmål også, eller presentere deg selv som arbeidssøker. Får du tilbud om intervju, så skal vi se litt på hvordan du kan forberede deg til det. Får du det ikke, så kan du uansett be om å få tilsendt det som heter en utvidet søkeliste. Utvidet søkeliste de viser hvem som har søkt stillinger, alder, bosted og kvalifikasjoner, altså utdanning og praksis. Da vet du på en måte hvem du har konkurrert mot, og du kan bruke dette til å tune deg inn til å treffe bedre med søknadene dine i fremtiden. Det var den utvidede søkelista. Det finnes også en ordinær søkelista, og den er tilgjengelig for alle, også lokalavisen.
jobbintervju. Det vil være sånn at du innkalles per telefon eller i begge tilfellene så kan du bruke muligheten til å skaffe deg informasjon om hvem du skal møte, hvor mange du skal møte, hvordan intervjuet legges opp, om det er noe spesielt du kan skal forberede deg på. Og strekk deg selvfølgelig langt for å få til å møte på et av de tidspunktene som arbeidsgiver foreslår. Og for all del, forbered og øv. Hent opp igjen det arbeidet du gjorde med jobbmatchen fra utformingen av søknaden, og still igjen spørsmålet hvordan matcher din kompetanse med utlysningen. Dette med utvidet søkeliste kan også være bra for å se ja, hvem er det du konkurrerer med. Øv. Det er viktig å øve. Sett opp et lite rollespill som du sikkert har hatt gjennom utdanningen også, der du er jobbsøker, noen andre spiller arbeidsgiver, og er dere tre stykker, så har dere i tillegg en observatør som kan si noe om hva som funker bra og hva som ikke funker så bra. Du vil få både spørsmål og caser. Du kan i alle fall få caser. Og det viktigste i begge tilfeller er ikke alltid nødvendigvis de svarene du gir, men hvordan du svarer, hvordan du resonerer på spørsmålet. Ikke vær redd for å be om tenkepause eller stoppe opp litt. En liten pause der du gjør deg noen notater kan være godt også for de andre som er på intervjuet. Vær også en aktiv, nysgjerrig lytter. Still oppfølgende spørsmål. Vær sikker på at du svarer på det du blir spurt om. Og forbered gjerne noen spørsmål som du har med deg. Og for all del, vær ærlig. Det kan jo hende at du får denne jobben. Og da skal du jo levere på det som du har lovt. Så vær deg selv. Det er mye bedre å være en god original enn en dårlig kopi. Mange av oss, og kanskje særlig oss nordmenn, synes det er litt vanskelig å snakke om oss selv, og snakke godt om oss selv. Da kan det være noen triks, kan være å si at det blir sagt om meg, eller en tidligere arbeidsgiver sa, eller veilederen min sa. Og det kan være lettere enn å si at her kan praksisrapporter eller tilbakemeldinger fra venner eller referanse være gode å ha. Vær en aktiv, nysgjerrig lytter. Vær ærlig og ikke overdriv. Vær nysgjerrig. Og så det siste som jeg vil nevne her, er at på intervjuet så kan det også være en representant fra de ansatte. Det kan være en tillitsvalgt eller en annen ansatt representant som er der først og fremst for å tilse at dette går for seg. I noen tilfeller vil de da på en måte bare være, ja, følge med fra sidelinjen. I andre tilfeller så vil de kanskje være like aktiv som alle de andre under intervjuet. Du kan som arbeidssøker stille spørsmål direkte til dem hvis du på en måte lurer, hvis det er noe du lurer på. Og du kan stille det samme spørsmålet både til arbeidsgiver og tillitsvalgt. Og du kan også ta kontakt med den tillitsvalgte på forhånd. Og der hjelper vi deg gjerne med å komme i kontakt med den tillitsvalgte i den virksomheten hos den arbeidsgiveren der du søker. Så ta gjerne kontakt med oss i ergoterapeut. På intervjuet, snakk ergoterapi. Snakk som en ergoterapeut. Du kan gjerne bruke denne figuren som utgangspunkt for å snakke om ergoterapi. Du kan låne formuleringer fra brosjyrer som du finner på hjemmesiden vår, og øve deg. Bruk enhver sammenheng til å øve deg på å snakke ergoterapi.
Gjør det med venner og slektninger som lurer jo på hva du holder på med og hva du skal bli når du blir stor. Snakk om hva du vil og hva du kan. Så får du et jobbtilbud. Hva nå? Det er det vi skal svare på i neste del av dette nettkurset. Vi vet at dette med jobbsøking kan være for deg som er nyutdannet. Det samme kan dette med lønns- og arbeidsforhold være. Du skal vite at vi er med deg hele denne veien med overgangen fra studieliv til arbeidsliv. Vi hjelper deg på veien, men da er det jo enda et poeng at du må være medlem. Helt til slutt, noen tips om hvordan du kan utvikle deg underveis som jobbsøker. Også som en oppsummering. Husk i alle fall at øvelse gjør mester. Og jo bedre du er å øve og reflektere over det du gjør, jo bedre vil du være som jobbsøker og utvikle deg fra søknad til søknad, fra intervju til intervju. For å bli en bedre jobbsøker, husk på finn de riktige stillingene. Ikke søk snevert, hverken geografisk eller faglig. Gjør heller en grundig jobb med 5 søknader enn å sende mange like søknader. Analyser utlysninger og vis hvordan din kompetanse leverer. Bli bedre kjent med deg selv. Be om tilbakemelding og sjekk de tilbakemeldingene du har fått på dine sterke og svake sider. Bli bedre kjent med konkurrentene. Be om utvidet søkeliste, enten du skal på intervju eller ikke bli innkalt til intervju. Og til slutt, øv, øv, øv. Be om tilbakemelding fra andre på søknadene dine, CV-en din og hvordan du fremstår i intervjuet. Da er det vel bare til slutt, bare for meg å ønske deg lykke til med jobbsøking.